Jeg har lyst til å ta dere med tilbake til en fin junikveld i fjor. Da var vi noen i stortingsgruppen som lot proposisjoner være proposisjoner, skriftlige spørsmål være skriftlige spørsmål, og vi tok oss en tur ned på Akershus festning for å se på solnedgangen. Der var det en mann som kom bort til Trygve og hadde lyst til å ta opp en sak. Han var ikke det vi kan kalle en typisk senterpartist. Til det hadde han for fin titel. Han hadde for høy inntekt og for lågt postnummer. Denne mannen hadde jobbet i olje i hele sitt liv. Men det han skulle ta opp var ikke Lofoten og Vesterålen. Det var ikke formueskatten. Det var ikke leiderefusjonsordninger. Han var frustrert over at han ikke ble respektert i den offentlige debatten. Han var frustrert over at det jobben som han gjorde ble betraktet som et problem i den offentlige debatten. Han var glad for at Senterpartiet forstod at vi måtte ha noe å leve av. For alt vi kan leve av, er det mulig å være imot. Alt vi kan leve av, er det mulig å gå i demonstrasjonstog mot. Alt vi kan leve av, er det mulig å forby. Senterpartiet skal ikke være et sånt parti. Vi skal se folk. Vi skal stå opp for folk. Vi skal være partiet for folk som jobber for lønner si. Folk skal kunne stole på Senterpartiet. Enten de står i jobber på Kielferger, om de er oljearbeidere på Ekofisk, om de driver pelsdyroppdrett i Hallingdal, om de eier en bedrift, om det er bonden på traktoren. De skal kunne stole på folk. Og de skal ha tillit til oss, de som jobber på smelteverket i Sauda, fiskeoppdretteren som står på merkanten, sjarkfiskeren i Sørvær, skal kunne stole på oss. For vi skal være partiet for alle som jobber for lønnen sin, og vi skal være partiet for folk som skaper verdier. En god distriktspolitikk, en god næringspolitikk og en god miljøpolitikk er tre sider av samme sak. Greier vi å få fram det budskapet, ja, så er jeg trygg på at vi også kan få folk med fin titel, høy inntekt og lågt postnummer til stemme Senterpartiet.